Hallo, gutter! Hei, hei! Ja, og du er Kristin på sånn halvtid nå da, liksom. Er det morsomt? Ja, det er kjempeartig. Ja. Er Håkon henne? Han er der. Hei, Håkon. Hei. Du heter ikke Håkon egentlig. Hæ? Du heter ikke Håkon egentlig. Nei. Hva heter du da? Holdring Høyehavn. Er det gøy? Ja. Det er bra. Skal du synge den der gull og grønne skogen etterpå, eller? Ja, det blir gøy det. Skal jeg filme deg? Ja. Per Harald, du er en god fe. Det hender! Jeg fikk oppgå å være barnflinke på dem, skjønner du? Ja, det er bra. Det fikser du bra! Ja, det sier jeg bare. Her har vi da sukkertoppen herself. Og da skal vi spise inn for sukkertoppen helt. Hei! Du ble veldig nærme. Fryser du, Hilde? Ja. Ja, men da skal du danse floke. Jeg trodde du hadde lært igjen nå. Kan du danse floke bare for meg? Å, sånn for meg. Kan du ta den fort, ja? Rockefoten. Ja, ferdig, ja. Nei, må vinke med glade hender også. Ja. Er du glad nå? Ja. Her ser vi folk komme oppover til Hafjellbakken. Det er rett før rennet starter. Det er ikke så veldig stor publikumstemning til dette rennet, som er kombinasjonsrenn for damer. I dag kan du kjøre slalom.
Og det en svensk dame som ligger på tredjeplass. Tredje eller fjerdeplass, som har mulighet til å ta en medalje i dag. Så vi skal heie på svenskene. Hei, Terje. Hvis vi ser over på andre siden av åsen her, så ser vi at den har hogget faktisk fakkelmannen i åsen. Tatt vekk trær, og så blir det en fakkelmann. Det er selvfølgelig en turistattraksjon, og man ser det veldig godt fra kaffebakken her. Det kommer stadig flere folk, og det kommer til å bli mye folk her i dag også, selvfølgelig. Og så er det jo et OL dette her. Selv om det ikke er den mest populære øvelsen. Da hadde også Italia Silvio Fauner på siste, men da hadde Norge all score. Forskjellen er altså at i dag har Norge Bjørn Dæhlie på siste etappe, mens de to andre lagene har de samme spurtsterke gutta. Silvio Fauner for Italia, og for Finland, Jari Isometsen. Ja, Rulvang, det her var litt av et ræs. Hvordan opplevde du det? Ja, det var sikkert. Det var mange på banen hele tiden. Jeg er veldig fornøyd. Du var veldig fornøyd. Det var tydelig å si at du gikk et stort løp. Hva skjedde da Kirvesen hjemme i brødstaven? Nei, han kom sammen med Alba Ello etter en utkjøring borte der, og da knapte han sånn. Men han fikk en ny med en gang, så han var med. Og da er Tyskland nå nummer 6. Og i teten skjer det foreløpig ingenting. Vi har Resenen i tet nå, føre Altgård og Vanzetta, og det er altså knappe 2 kilometer til siste veksling. Prøve seg litt, sier Resenen, men Thomas Fulle, han har størst vansker, Giorgio Vanzetta ser det ut for. Og for Italia er det nettopp Silvio Fauner, som i verdenscupen før jul slo Bjørn Dæhlie i spurten i jaktstarten nede i Tobla. Thomas går ut på siden. Har du noe mer å komme med, Thomas? Det er vanskelig å få noen luke her. Men nå går i hvert fall Thomas Alsgaard opp i teten igjen. Nå er det kjekt å lide igjen. Follow by Finland and Italy. Jari Isometsen, Silvio Fauner. Mer spennende kan det ikke bli, mine damer og herrer. Oi, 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 for en kamp det skal bli på siste etappe. Isometsen tar teten, Fauner på andre, Dæhlie på tredje ut fra stadion. Og da var de antakelsene vi gjorde med at Isometsen er litt utenfor. Bjørn prøver seg, men Fauner han henger ganske lett på. Han gjør det, heia, heia, heia. Så ut som Fauner var ganske, ganske frisk her. Se nå, Kristian, se nå! Men det er bare for at Bjørn slipper han opp, og de står stille igjen. They are standing now, looking at each other, who is gonna do the move, who is starting the sprint, Fauner og Dæhlie. Men i dag blir det fjerde gang i min spurt, og nå leser de etter posisjonene for å spurte Fauner.